Naturforholdene i Norge legger mange hindringer i veien for lønnsom skogsdrift. Skal vi drive rasjonelt, må vi ofte finne fram til nye driftsmetoder. Lunningen har ofte vært den mest arbeidskrevende og tidsødende operasjonen i driften. I denne filmen skal vi få se hvordan vi kan ta en vinsj til hjelp og spare både tid, arbeidskraft, krefter og penger. Vi skal få se prinsippet ved et anlegg som arbeider etter kabelkran-metoden. Den motordrevne, dobbelttromlede vinsjen er kraftkilden for anlegget. Vinsjingen utføres av fire mann. Veltemannen tar imot lasset, løsner stokkene og legger dem til rette på velten. Vinsjføreren opererer anleggets kraftkilde ved hjelp av koblinger, gass og brems. Ute i terrenget har vi en stropper og en signalør, som også er med på stroppingen. Her ser vi en oversikt over anlegget, og slik virker det. Tømmeret slepes inn fra stubben. Så kjører lasset fram mot velteplassen, godt hevet over terrengvanskelighetene. Hva består i hovedtrekkene et slikt anlegg av? Langs etter feltet går en solid bærekabel 5-10 meter over bakken. Kabelen er festet i et mastetre og i et endetre. Dette er trær som er satt igjen under hogsten. Det er også satt igjen trær til hengebukker på strekket. Tverrlinen, som går mellom bukketrærne, holder bærekabelen oppe ved hjelp av en bæresko. På bærekabelen går det en vogn som kalles løpekatt. Det er denne som frakter tømmeret. Løpekatten må kunne trekkes to veier. Vinsjen må derfor ha en trekktrommel og en returtrommel, som kan kobles inn uavhengig av hverandre. Returlinen som kommer fra returtrommelen skal gå rundt feltet og tilbake til løpekatten. Returlinen kan altså trekke løpekatten ut i terrenget. Returlinen må gå godt klar av feltet, så den ikke blir skadet av tømmeret. Trekklinen fra den andre trommelen skal trekke tømmeret inn. Først til løpekatten, derpå inn til velten. Ute i terrenget er det ofte tungt å trekke kroken ut fra løpekatten. På velteplassen går det lett med motorkraftens hjelp. Vi fester blokken til trekklinen med en froskekjeft. På denne måten går løpekatten ut i terrenget med trekkroken hengende ferdig uttrukket. I mellomtiden stroppes et lass ute i feltet, så det ligger klar når kroken kommer. Signaløren stopper løpekatten og løsner froskekjeften fra trekklinen. Nå er det lett å bære blokken ut til det ferdig stroppede lasset. Signaløren gir tegn til at lasset kan trekkes inn til kabelen, det vil si at det må bremses på returtrommelen, så løpekatten blir stående mest mulig stille. Trekklinen går dobbelt mellom løpekatt og trekkrok, som en toskåren talje. På denne måten blir kraften fordoblet under den tunge innslepingen til løpekatten. Under innkjøringen er det fordelaktig at løpekatten står forholdsvis høyt.
Når vi skal unngå en hindring i terrenget, flytter vi bare løpekatten litt til siden ved å regulere bremsen på returtrommelen. Et nytt signal betyr at lasset er kommet inn til løpekatten og kan trekkes ned til velten. Vi slipper bremsen på returtrommelen. Systemet med armsignaler er avhengig av at vinsjføreren har god oversikt. Skogforsøksvesenet har standardisert signalene. Alle vinsj- eller taubanearbeidere bør lære dem og bruke dem. Ved hengebukken kan det ofte bli så sterkt brekk på kabelen at løpekatten kan hoppe av. For å bøte på dette slipper vi lasset ned før bukken, så presset blir mindre under passeringen. Når lasset møter en hindring i terrenget, virker den toskårne taljen slik at lasset løftes opp uten noe rykk. Ved større hindringer må vi stramme returlinen for å få lasset til å passere. En vinsjfører med øvelse og erfaring kan føle disse forskjellige tingene på vinsjen, selv i de tilfellene hvor han ikke ser lasset. Så lenge lasset trekkes langs kabelen, kan vi for så vidt regulere høyden over bakken ved å bremse på returlinen. Bremsen reduserer riktig nok effekten, og det skal vi være forsiktig med, men over et ujevnt terreng og i utforbakke kan det lønne seg. Under transporten nedover er beltemannen opptatt med å ordne stokkene fra forrige lass. Mens løpekatten er nede med lasset, gjør terrengmannskapene neste lass klart. I det hele må arbeidsoperasjonene følge på hverandre, så det blir flyt og rytme. Ved et slikt anlegg er det naturligvis noen faremomenter. Det gjelder først og fremst å holde seg klar av linene under kjøringen. En line i spenning kan være lumsk. Blokkfestene er utsatt for stadige påkjenninger og kan løsne. Vi bør holde oss godt unna slike faresoner. Dette gjelder særlig der hvor linen danner spissvinkel. Jo spissere vinkelen er, desto farligere er det å oppholde seg der når linen er i gang. Både trekklinen og blokkfestene må etterses ofte. En blokk som faller ned er ikke å spøke med. Vi er ferdige på ett felt og skal over til et nytt. Er det lang vei og veien er god nok, er det en fordel å bruke for eksempel hest eller traktor til transporten. Men utenfor veien og på kortere strekninger kjører vinsjen seg fram med egen kraft. Den trekker med seg en vinsjtilhenger hvor alt utstyret har sin plass. Trekklinen kan festes i et tre eller i en stubbe. Slik kan vi hale oss fram fra tre til tre. Det hender at vinsjen må trekke seg fram alene, ikke minst der hvor terrenget er vanskelig. Tilhengeren trekkes fram etterpå. Vinsjen egner seg best i kupert terreng, og da først og fremst på snauhogster, frøtrestillinger og skjermtrestillinger, når lundedistansen varierer fra 100 til 300 meter. På forhånd er feltet delt opp i 30-40 meter brede striper, hvor trærne er felt inn mot det stedet bærekabelen skal strekkes. Allerede under blinkingen er det tatt ut trær til endetrær, mastetrær og hengebukker. På strekket til venstre trengs to bukker. I midten greier det seg med en. Og til høyre behøves ingen bukker. Antall hengebukker er altså avhengig av terrenget. Når lundeplassen legges nederst, blir innslepingen betydelig lettere ved en slik fiskebensfelling.
På dette feltet bør vi ha en bukk på hver topp for å holde kabelen klar av bakken. Endetre, første bukk, annen bukk og mastetre. Trærne må stå på den riktige siden av toppen for å få stokkene mest mulig klar av terrenget. Står bukken på nedsiden, setter lasset seg ofte fast i bakken. Er bukken riktig plassert, passerer lasset uten vanskelighet. Lønnes det oppover, blir det naturligvis omvendt. Det er uheldig å henge bæreskoen for lavt, slik det er gjort ved nederste bukk. Får kabelen en stor belastning, kan hengebukken bli ødelagt ved at bæreskoen løftes. Hengebukken må plasseres høyt i terrenget, så det ikke blir lavbrekk på kabelen. Nå gjør belastningen ingen skade. Vi har gjort oss kjent med anlegget og sett hvordan det virker, og skal nå se hvordan det monteres. Vinsjføreren plasserer vinsjen. Med de to stokkene sørger han for at den står horisontalt. Bak er den festet til et tre eller en stubbe, så solid at den tåler påkjenningen under arbeidet. Ved hjelp av to sidestropper, en på hver side, låses vinsjen i sideretningen, slik at veierspolingen blir tilfredsstillende. Samtidig foregår monteringen av mastetreet. Veltemannen fester hengebøyle for bærekabelen og bardunerer treet. Videre henger han opp styreblokker i mastetreet. Etterpå begynner han å gjøre i stand bærekabelen for utdragning. I mellomtiden går stropperen og signaløren rundt feltet for å henge opp kasteblokker og rydde gate for returlinen. Når det er gjort, tar de en ny tur rundt feltet med returlinen, mens vindføreren hjelper til å trekke den ut av trommelen. Når de er kommet rundt feltet med returlinen, festes denne til bærekabelen og trekklinen, så disse kan kjøres forsiktig ut med vinsjens hjelp. Veltemannen følger med ut for å holde trekklinen og bærekabelen adskilt. Mens dette pågår, holder stropperen og signaløren på med å montere hengebukkene. En tverrline festes i terrenget, føres opp i det ene bukketreet. Tres gjennom bæreskoen, føres gjennom en hengebøyle i det andre treet, og kan nå løfte bærekabelen på plass. Monteringen er sikker og rask, fordi det tunge arbeidet utføres på bakken. Legg merke til at hele monteringen av anlegget skjer uten skruenøkkel og veierklemmer. I mellomtiden har veltemannen festet trekk- og returlinen til løpekatten, som nå løftes på plass på bærekabelen. Dermed er vi ferdige til å stramme bærekabelen, så anlegget er klart til kjøring. Når arbeidet planlegges riktig og mannskapet har øvelse, er det lett og raskt å montere et slikt anlegg. Vanligvis tar det 2-4 timer å montere en 200-300 meters bane. På større felter som blir så uoversiktlige at vinsjføreren ikke kan se signaløren, kan vi bruke signalapparat og avtale faste signaler. Ledningen må legges unna feltet, så den ikke blir skadet av stokkene. Dette signalet betyr full fart. Signalene er utarbeidet av skogforsøksvesenet. Vinsjlunding etter kabelkranmetoden kan brukes i hvilket som helst terreng. Som med alle andre vinsjlundingssystemer går det best i motbakke.
Vinsjteknikken har derfor gjort det mulig å stå friere når det gjelder plasseringen av veiene i terrenget. Ofte vil det være riktig å legge dem høyt i landskapet, med andre ord motsatt av hva vi hittil har vært vant til. Når man vinsjer i bratt motbakke, går den tomme løpekatten ut i feltet ved tyngdekraftens hjelp. Da kan man feste en stoppekloss på bærekabelen, der hvor innslepningen skal foregå. Når løpekatten treffer klossen, faller lastekroken mot bakken av seg selv. Prestasjonene under vinsjlundingen er sterkt avhengig av laststørrelsen. Derfor kan det ofte være en fordel å vinsje fram virke i hele lengder. Kapasiteten varierer meget med terrengforholdene, men for øvet mannskap ligger den ofte på 25-40 kubikkmeter per dag under arbeid på bar mark. Vinsjer man tømmeret i hele lengder, må det kappes på velteplassen, hvor det da må være to mann. Lunding etter kabelkranmetoden kan gi lønnsom drift, også i uveisom terreng. Her har vi en metode som gjør det mulig å sette i gang intensiv drift i de mange vanskelige skogene vi har i vårt land.